Nej, min bakgrund är ju jag har haft båt sedan jag var liten gutt. Men jag har ju drivit med båtres i 30 år. Jag kör fortsatt. Jag har väldigt mycket erfaring med fortgående båtar genom racingen. Många erfaringar med det att gå runt med båt då, som själv jag inte blir van till. Følelsen inne der er litt slow motion, og du får jo høy puls, hyperventilerer. Da havner i vann i en sånn tilstand er jo en dårlig kombinasjon. Det er ganske skremmende at ikke det er noe mer krav til båtførere av raske båter. Dømas nå, redningsvest på. Det er viktig. Uten det så skal vi ikke kjøre båt. Sørg for at motoren er trimmet inn. Det är för det att vi ska komma lättare i plan. Så kan vi jo dra båten i plan. Så när båten har kommit upp i plan så trimmar jag motorn lite grann ut för att få bäven upp. Då kan jag se trimvinkeln här sån. Så den trimmen brukar jag aktivt hela tiden till att justera balansen i båten. Da. Det är kanske det viktigaste verktyget jag har ombord. Nu var det väldigt lite bølger. Da. Så när det är mer bølger och sånt är då hastighetskörning är utfordrande och det kunsten att köra mjukt då. Ikke slå i bølgen, og da konsentrerer jeg meg veldig på riktig sporvalg og vite hvilken vinkel jeg skal attackere bølgene på. Da. Og det handler ikke alltid om å komme fortest mulig frem, men komme sikkert frem. Nei, jeg synes det er rart vi i Norge, som egentlig har mye regler for alt vi driver med i livet, har veldig lite regler på sjøen. Det er litt sånn friområde. De fleste er ikke noe flinkere båtfører, selv om du har gått teorikurs og sitter i et klasserom. Du er ikke noe sikrere båtfører når du kommer ut i båten din. Det må trening på vannet. En viktig budskap på kurset er med holdninger. Da. Og er like strikt som man er når man kjører bil på veien. Også når man kjører båt.